Ny uke, nye muligheter. Skadet meg jo på lørdagen under knebøy, så målingen er ned. Ned i både fettprosent og vekt. En hel prosent ned i fett. Vil tro at det kommer for det meste av at jeg ikke har spist så mye drit. Så jeg mistet nok en del vann i starten. Skadet meg, gikk på krykker i starten. Kun det å trene kunne jeg fortsatt. Så kjørte, bestemte meg for å kjøre 10 reps benkpress med beina opp. Her er både 60-80, og så avslutter jeg med 100 kilo. Har aldri kjørt 10 rep på 100 kilo tidligere, så det var veldig gøy å kjenne at det gikk faktisk greit. Kjørte uten sånn håndleddsbind også, så greit å kjenne at håndleddene faktisk takler belastningen. Jeg faller jo litt bakpå med håndleddene. Med beina opp så har du litt mindre leg drive, så du får ikke det samme skyve bakover som det man vanligvis ville få da. Trente en del skuldre også, rett og slett fordi jeg følte det var på tide. Splittet opp kroppen i forside og bakside. Det ble jo bare for så vidt bryst og rygg da. Chins emom. Treere, fire runder. Veldig kjekt og greit å kjenne at jeg faktisk klarte tre reps uten strikkhjelp. Tenkte at jeg var ganske eksplosiv opp i starten. Bruker klokka og har minimalt med pauser, så det er hvert minutt på minuttet. Altså every minute on the minute er det EMOM står for. Funker veldig kjekt om man ønsker å trene med greie pauser. Du ser jo litt rar ut når du står og henger og småprater med andre og ser, sjekker klokka hele tiden, men så får det bare være. Her er det siste settet, og da begynner det å bli seit. Begynner å hjelpe til med beina. Kjenner at det nykker til i venstre lyske også. Side ved kabel, med kabelen mellom beina, så får du en veldig mye mer optimal vinkel ut. Anbefales å teste ut om du liker. I kabel så vil da momentet være mye mer likt gjennom hele. Pull-ups med strikk også for å få litt hypertrofi for å klare flere reps. Det funker veldig greit. Men jeg bruker venstrebeinet mitt alt for mye. Var jo på fredag, var jeg innom legevakta igjen. Fikk, ja, ble sendt litt rundt omkring, men hvor de finner ut at det er en lyske strekk mest sannsynlig som har skjedd. Og fysioterapeut som skal få hjelpe til med behandling videre. Så på tirsdag skal jeg tilbake, eller til fysioterapeut, så det blir spennende å se hva som skjer. Endret fokus litt, da blir det en del benkpress nå fremover, og så får vi se når jeg kan begynne opptrening av bein igjen. Så nye programmet blir 5 dager benkpress, det blir spennende å se hva som skjer. Barbell rows, fin øvelse for å bygge større rygg også. Funker bra til benkpress. Så det var for denne uka, ses igjen neste uke.